Hello. Hei, velkommen til laboratoriet mitt. Eller, velkommen til brettspill med takras. Dette er et spill om kjemi, som helt sikkert skjønte, og alkemi. I spillet her, derimot, så skal du være den alkemisten som gjør det mest prestigefullt. Men legg merke til at prestige og korrekthet ikke nødvendigvis henger sammen i spillet her. Det handler nemlig om å lage mest fortest mulig, og vise hvor flink du er, før noen kommer og motviser det. Og det er så stort. Det er så mye som skjer, og i tillegg så har du hele deduksjonen midt oppi hele. Men vi sjekker litt ut av, altså, jeg må fortelle litt om hvordan spillet fungerer, men jeg kommer ikke til å gå inn i detalj på hvordan deduksjonen fungerer nøyaktig. For det tar alt for lang tid. Så, Alchemists. Det mest, ja. Et spill av Mattis Kotti, og er det bra? Så, det første vi må se på, det er da spillebrettet. Her så er det et veldig vakkert brett med masse små detaljer, og det er rett og slett fint. Det er typisk CGE, altså Czech Games Edition, å lage så mye detaljer. Men, det er veldig logisk bygd opp, og det er tematisk. Her må du først velge når du har lyst til å begynne å jobbe. Jo tidligere du begynner å jobbe, jo mer får du gjort, så da. Men, du får også mindre tid. For hvis du begynner å jobbe sent, så skal du bruke litt tid til å gå i skogen og plukke litt ingredienser som sopper og skorpioner og sånne ting. Men da får du ikke gjort så mye. Så det er mye sånn... Du må tenke litt på når du vil gjøre. For det, hvis noen gjør før det, for eksempel går til kjøpmann før det, så får han de beste varene før det. Hvis noen har lyst til å eksperimentere på en student før det, så gjør det før det. Du må da teste på samme studenten etterpå. Men, da er han plutselig litt skeptisk. Ja, den forrige drikken var ikke helt god, så nå må du kanskje betale den, kanskje. Mye sånn, så hvis du velger å begynne å jobbe sent, så må du offre potensielle fordeler på resten av brettet. Og det synes jeg er en veldig fin måte å gjøre det på. Men, det viktigste er bak den skjermen her. Du får en skjerm til hver spiller, og før hver spill så må du selvfølgelig bygge disse her opp. Og det gjør du å sette sammen den store delen, mellomste delen og den lille delen sammen. Og så er du klar til å spille. Så, vi løfter opp skjermen her, så ser vi bak. Her har vi da drikkene, eller de forskjellige fargene som du kan blande sammen og lage drikker med. Nå til sommer trenger du en liten mengde, at jeg trenger en stor mengde. Og så er det viktigste, det er jo da det her som skjuler seg bak skjermen. Dette er da din løsning på de forskjellige oppskriftene. I seg selv ser det veldig lite ut. Jeg har laminert det da, men det er noe annet. Men det er veldig, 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 veldig mye å spille som ligger i dette arket her. Jeg må forklare litt hvordan det fungerer. Vi tar det skjemaet her og legger sånn, sånn at det matcher opp med ingrediensene. Så er det opp til meg å mikse og matche med oppskrifter. Så jeg har dette på hånd, og jeg har lyst til å finne ut hva resultatet gjør. Så sier jeg har lyst til å lage frosk og skorpion. Så legger jeg de her oppe, sånn. Og så må jeg ta frem mobilappen. Den er ganske basic. Akkurat nå har jeg valgt demokoden, så jeg ikke skal avsløre noen ting. Og så velger vi da hva jeg skal gjøre for noe. Akkurat nå så skal jeg prøve å teste drikken på en student. Så trykker vi der. Og så ser du nå hva er kameraet der oppe. Så nå kan jeg sjekke på kortene mine. Det er jo sånn. Ser du den? Fant du med en gang. Skorpion og frosk. Da bekrefter jeg. Og da fikk jeg den drikken der. Så skorpion og frosk gir meg pluss blå. Da tar jeg en pluss blå og markerer her mellom skorpion og frosk. Det blir da der. Og da vet jeg litt mer enn jeg gjorde før. Ok, hør nå etter, for jeg kommer til å si dette bare én gang. Eller du kan spole tilbake igjen. For å blande to ingredienser, så må vi ta to sånn her, for eksempel. Dette er bare en mulighet. Hvis en blander disse to, så vil jeg få en blå minus. Hvorfor vet jeg det? Vel, det er en ganske enkel løsning. Du tar en liten boble fra det ene molekylet, sammen med en stor boble fra det andre molekylet, og så tar du sjekk om de har samme fortegn. Hvis de har samme fortegn, tilfellet her, minus, så vil du lage en blå minus, så lenge de andre boblene også ikke gjør det. Så i denne her, den har stor rød boble på begge to, så den fungerer ikke. Og, men,
Den har en stor grønn boble på begge to. Problemet med at fortegnene er forskjellige. Så disse to her vil kun gi blå minus. Og da vet jeg det at en av disse ingrediensene mest sannsynlig er dette eller dette. Jeg har i hvert fall utelukket de andre. Og hvis du henger litt fast, så står faktisk løsningen på venstre side av skjermen din. Så du har litt hjelp. Det betyr at jeg kan krysse ut alt av blå minus. Så den er ikke gyldig, den er ikke gyldig, den og den er ikke gyldig, og det samme her. Disse kan ikke være en del av oppbyggingen til hverken skorpion eller frosk. Spillet virker kanskje litt sånn hjernebry, og ja, det er jo det også. Men spillet er veldig gøy også, fordi du har ikke tid til å finne perfekte løsningen til alle disse tingene. Du har bare ikke tid, det er ikke noen grunder, og konkurrentene dine vil gjøre ting før deg, så du må bare skynde deg. Skynde deg og lage noe. Derfor har vi det skjemaet her, som du kan lage dine teorier på. Det vil si, jeg kan bare rydde litt her for å få et bilde. Jeg tror at kloa er laget av dette molekylet. Jeg tror det så mye at jeg legger masse poeng på det. Kanskje. Vi skjønner at disse her seilerne dine, de kan inneholde en bløff. Til denne her så er det en grønn bløff. Jeg tror litt på dette, men den grønne der, jeg vet ikke om den er stor eller liten, eller pluss eller minus. Så jeg er ikke helt sikker på det. Derfor legger jeg den så. For i håp om at hvis noen prøver motbevise meg, så har jeg i hvert fall gradert meg da. Det står jo sånn fotnot et sted at den grønne kanskje ikke er riktig da. Så jeg må skynde meg å ta den, og hvis jeg klarer å lage to teorier, så kan jeg ta denne hvis den er der da. Og sånn, så får du litt ekstra poeng og ekstra penger. Og du får prestige og sånt noe. Og hvis du ikke klarer å produsere teorier inn i tide, så får du minuspoeng underveis i spillet. Og det virker vel veldig sprøtt, men det er skikkelig tematisk. Du er en sånn alkemist som prøver å mixe og matche på drikker. Styrkedrikker, smakedrikker, krympedrikker, forstørrelsedrikker, altså alt sånt der. Og så er det bare å late som du er flink, selv om du ikke nødvendigvis er det. Og det er mye humor med dette her, og det er mye latter rundt bordet når noen legger en sånn, og så sier folk å le et annet sted, sånn, for han vet at den er feil, fordi han har sjekket denne med en annen som har bevist den grønne, for eksempel, eller noe sånt. Ja, og så er det masse feil rundt bordet her, og da blir det skikkelig kaotisk, fordi hvis jeg har lyst til å si at den tingen her består av det molekylet, så kan jeg ikke bare ta sånn, nei, det er faktisk en motbevise fjerde, og det er også en egen prosess som ikke er så lett. Og spillet er så tenket at det er skikkelig sprøtt, men det er veldig gøy å spille. Spillet kommer med en blekker her. Det er en blokk med masse av disse arkene. Og du må ikke bruke pen, for all del ikke bruke pen. For du kommer garantert til å gjøre feil, enten du har spilt det før eller ikke. Det er fort gjort å gjøre feil, og da må du viske ut. Og hvis du har pen, ja, da kan du kanskje notere en ekstra kryss oppå krysset ditt, oppå krysset. Ja, du skjønner det. Det jeg har gjort, det er å laminere mine. Nå kan jeg bruke whiteboard-pen på det, så er det enkelt å viske ut, og det er gjenbrukbart. Så det har jeg nok av de. Så ikke bruk pen, for all del. Men, spillet er veldig tenkete. Og det er en god ting på en måte, for det setter i gang hjernen din. Og til å begynne med så virker det veldig komplisert med de skjevene. Altså, det er masse tegn som kan henge sammen. Men plutselig så går den ding, så går det et lys opp for deg, og du skjønner hvordan ting henger sammen. Og da blir spillet fått helt nytt nivå på det. Så neste gang du spiller, så spiller du på andre måter, for nå, du tror du forstår det, og så gjør du feil på nytt igjen, jeg gjør også det. Og det er egentlig bare gøy, for det er sånn spillet skal være. Det er tematisk, du skal gjøre feil. Du har ikke tid til å gjøre den perfekte oppskriften, det bare er sånn, og det er det som er så kult med det, at det bare fungerer. Og det er pent å se på også, og jeg må bare si, spillet med 4, det er ikke like godt som spillet med 3. Jeg synes ikke det bidrar så mye mer med den ekstra spilleren. 3 er et veldig fint tall for det spillet her. Hvis du skal spille med noen, eller du selv bruker veldig lang tid på turene dine, så vil du garantert bruke mye tid på det spillet her også. For selvfølgelig så må du jo ha denne. Her kan du tenke deg ihjel hvis du vil, og prøve å tenke deg frem til en løsning eller ikke. I tillegg så må du tenke på hvordan du skal planlegge dagen din mot andre spillere. Og det kan ta skikkelig lang tid, og det kan virkelig være lang tid mellom hver tur. Ja, appen funker for veldig fint. Du trenger ikke å ha en app, en mobil til hver spiller. Du kan sende mobilen videre hvis du tør det. Du trenger ikke ha internett for å spille, men du må selvfølgelig ha appen inne.
Så alle kan spille med hver sin app og ha en sånn kode som du taster inn. Og så skanningen funker veldig bra. Hvis ikke den funker, da taster du bare inn kortene som du vil ha. Så det veldig, veldig bra integrert med mobilen det spiller her. Det virker som en gimmick, det jo litt gimmick, men det funker også veldig kult. Det veldig stilig spill, så to eller deg, men dette en anbefaling for meg. Det definitivt en anbefaling. Så, denne episoden faktisk sponset, for første gang, av Gameson.no. Så det spillet her kan du få tak i der, og det jeg håper virkelig du får prøve det i snart fremtid. Enten du kjøper selv, eller du prøver hos noen andre. Så dette her virkelig verdt å prøve. Det såpass bra, men det tar litt tid. Det gjør det. Det tar 2 timer cirka å spille dette her. Og enda mer hvis du spiller med noen som har helt så mye å tenke på. Men, takk for at du så på. Dette Bestemmetakras. Jeg håper å se deg i neste episode. Så, vi ses.